sier at de sitter der inne, men vi får ikke treffe dem. Og kanskje frakter de langt vekk, helt til Hegeland eller noe. Vet ingenting. Men vet du noen ting om dine pårørende, om de har det bra, om de er skadet eller om de... Ikke, men de sier at det går greit, men vi får ikke lov å komme inn og treffe dem. Hvordan er stemningen inne hos de evakuerte nå? Stemningen er bra, de har det bra. Nå får de akkurat noe mat. Og akkurat nå, om 5 minutter, så skal det gjenforenes de pårørende og de evakuerte. Har alle funnet sin hjemsenter? Det gjenstår. Vi har fulgt våre planer, og det ser ut som det fungerer greit. Men det gjenstår den gjenforeningen. Så frem til nå så har de sittet i hver sin stue. Hva gjør at det har tatt så lang tid før de får lov å treffe hverandre igjen? Vi må først gjennomføre registreringen. Den er akkurat ferdig. Og akkurat nå får de mat, så venter de de har spist. Jeg tror ikke det blir verre for de pårørende å ikke vite hva som skjer. Jo, det er klart. Det er klart. Det er klart at det er ikke noe greit. Og noen er veldig urolige, så det er ikke noe greit.